I dag så innleder vi altså en ny taleserie her i Misjonskirka. En serie som vi kaller for Erfaringer. Og erfaringer, det har vi alle sammen. Er det noe livet gir oss, så er det nettopp det. Både gode og dårlige erfaringer. Jeg nærmer meg 40 år, og 40 år, det er visst en sånn her milepæl i livet. 40-årskrise er det visst noe som heter, og jeg skal fundere litt på hva det er når jeg skal hoppe fallskjerm senere i ettermiddag. Men 40 år, det har i hvert fall gitt meg en del erfaringer her i livet. Jeg har erfart å vokse opp i et sunt og godt og trygt hjem. Noe som har satt retning for livet mitt. Jeg har 17 års erfaring som ektemann og snart 10 års erfaring som pappa. Jeg har 16 års erfaring som pastor. 2 års erfaring som avisbud og 1 år erfaring fra en jokerbutikk. Og en kveld med jobberfaring på en pizzarestaurant. Jeg har 3 års erfaring som bartender og gjennom det også mye erfaring med hvordan folk ter seg midnatt, eller hvordan folk ter seg etter midnatt. Natt til søndag. I livet så har jeg erfart. Jeg har erfart å bli regnet med. Samtidig så har jeg også erfaringer hvor jeg har blitt utelatt. Jeg har erfaring hvor jeg har blitt rost for gode prestasjoner. Samtidig så har jeg erfart å ikke være god nok. Livet. Hverdagen. Livet. Det gir oss en del erfaringer. Gode og dårlige, lette og mer utfordrende. Uansett, erfaringer, det preger oss. Og erfaringer, det setter retning for hvordan vi tenker og hvordan vi handler i en del sammenhenger. Erfaringer, det hjelper oss mange ganger. Og erfaringer, det er noe vi virkelig skal ta med oss i livet. Tro gir oss også ulike erfaringer. Og på lik linje med alt annet i livet, så kan troen gi oss ulike erfaringer. Troen, den kan gi oss gode erfaringer. En tro preget av trygghet, kjærlighet og nåde. Eller dessverre dårlige erfaringer. En tro preget av krav, gjerninger, høye skuldre og en følelse av å ikke strekke til. Noen av dere har sterke troserfaringer, hvor Gud virkelig har grepet inn. Andre har ikke det. Sanger og låtskriver Rudi Myntevik, han skriver i en sang som vi sang for en del år siden, og så skriver han «Ikke kan jeg synge om at jeg har sett døde som står opp eller lamme som går. Ikke kan jeg synge om at jeg har svevd inn i den syvende himmel. Men jeg kan synge om at du gir håp i forhold til tro, i forhold til tros erfaring, så kjenner jeg meg igjen i Rudi sine linjer. I løpet av mitt liv som troende, så kan jeg ikke vitne om at jeg hverken har sett døde som står opp eller lamme som går. Men gjennom et liv som kristen, så er det én ting som jeg kan synge høyt om, og det er at Gud gir håp, og ikke minst at Gud er trofast. Og trofasthet. Trofasthet, det skal vi se nærmere på resten av denne talen. Erfaring av trofasthet. En mann som fikk oppleve Guds trofasthet, det var Abraham. Abraham, vi kjenner han gjerne fra søndagsskolen eller noen andre arenaer. I hvert fall Abraham, han er kjent som en av de store trosheltene i Bibelen. Vi møter Abraham først i 1. Mosebok kapittel 12 og vers 1, og det står «Herren sa til Abraham». Vi blir kjent med Abraham, og så står det «Herren sa til Abraham, dra bort fra landet ditt og fra slekten din og fra farshuset til det landet som jeg skal vise deg». Gud, han kaller på Abraham. Og Gud kaller Abraham til å bryte opp, flytte, dra bort fra landet, dra bort fra farshuset, til det landet som Gud har sett seg ut. Når vi leser dette i dag,
så kan vi kanskje tenke at dette ser jo lett ut. Gud kaller Abraham til å flytte, bryte opp. Og så står det fire linjer lenger ned. Så dro Abraham, slik som Herren hadde sagt ham. Det ser så enkelt ut. Men dette var nok på ingen måte enkelt. Bryte opp fra det trygge. Bryte opp fra det eneste kjente. Reise til et land hvor man ikke kjenner noen. Han vet ingenting om landet, om kulturen eller hvor han skal. Valget om å bryte opp, det var på ingen måte enkelt. Og jeg vet ikke, men kanskje tenkte Abraham litt sånn som dette her. Skal jeg flytte altså? Hæ? Skal jeg flytte? Jeg vokste opp her. Jeg har alle vennene mine her. Jeg har min faste frisør nede i gata hvor jeg alltid klipper meg. Huset mitt jeg nesten betalt for. Hvis vi får unge, så liker jeg skolene her, og så videre. Det var mange ting. Det var mange ting som var komfortabelt for Abraham der han bodde. Men Gud kaller Abraham til å gå. Og ikke bare kaller Gud Abraham til å gå. Kallet kommer også med et løfte. Videre så står det, «Jeg vil gjøre deg til et stort folk. Jeg vil velsigne deg og gjøre navnet ditt stort.» Du skal bli til velsignelse. Jeg vil velsigne dem som velsigner deg, men den som forbanner deg, skal jeg forbanne. I deg skal alle slekter på jorden velsignes. Abraham, han hørte Guds kall. Han hørte Guds kall, og han tenkte kanskje, «Hæ? Hæ? Skal det bli nasjoner? Skal det bli nasjoner oppkalt etter meg?» Og jeg vet ikke, men Abraham sier kanskje til Gud, «Gud, vet du ikke, vi har ingen barn. Og jeg er 75 år, Sara er over 70 år, og vi har prøvd i årevis å få barn. Og jeg sier ikke at det ikke har vært gøy å prøve, men det har blitt lite resultater. Vi har ingen barn. Og du sier at det skal bli et folkeslag etter meg. Men i hvert fall, Gud gir Abraham et løfte. Og hva gjør Abraham? Jo, Abraham, han går. Han stoler på at Gud er trofast, at Herren vil være med. Vi spoler litt framover i historien. Første Mosebok, kapittel 15. Abraham, han har flyttet. Han har kommet til et nytt land. Men Abraham, han er fortsatt barnløs. Og det er krevende. Fortvilelsen, den var stor, både for Abraham og Sara. Fortvilelsen var stor over ikke å ha noen arvinger, og frykten for å dø barnløs, den er voksende. Men Gud er trofast. Og vi leser fra vers 5 i 1. Mosebok kapittel 15. Så førte han Abraham ut og sa til ham, «Se opp mot himmelen og tell stjernene, om du kan telle dem.» Og han sa til ham, «Så tallrik skal ætten din bli.» Abraham trodde Herren, og det ble regnet ham til rettferdighet. Og han sa til ham, «Jeg er Herren som førte deg fra Ur i Kaldea for å gi deg dette landet i arv.» Hva er det vi ser? Jo, Gud han gir Abraham et nytt løfte. Tell stjernene, så tallrik skal ætten din bli. Gud gir Abraham en ny bekreftelse på sin trofasthet, på sin nærhet. Abraham han stoler på, og han tror på Guds løfter. Gud er trofast. Mange av oss, vi kjenner gjerne historien. Det drøyer. Det drøyer. Det drøyer med denne sønnen som har lovt. Og etter hvert så ser det rett og slett dårlig ut for Abraham. At han skal bli stamfar til et stort folk. Abraham, han er over 100 år. Sara, hun er 99. Og ekteparet, de er liksom godt over den alder hvor man vanligvis får barn. Men igjen får Abraham en bekreftelse på Guds trofasthet. Guds budbringere kommer med et budskap om at nå er tiden inne. Nå er tiden inne for at sønnen skal bli født. Men det
har både Sara og Abraham vanskeligheter med å tro. Skulle jeg føle lyst, utslitt som jeg er, og Abraham er også gammel, sier Sara. Det blir rett og slett morsomt for det gamle ekteparet at de igjen, ja, du vet, så de ler. De ler av det hele. Men det er noe med Guds trofasthet. Det er noe med Guds trofasthet. Og året etter, ett år etter, så ler de ikke lenger. Men de smiler. Og så smiler de fra øre til øre når de sitter med den lille nyfødte gutten på fanget. Guds ord, det sto fast. Jeg vil gjøre deg til et stort folk. Jeg vil velsigne deg og gjøre navnet ditt stort. Du skal bli til velsignelse. Tallrik som stjernene på himmelen, og tallrik som sanden på stranden. Gud er trofast. Gjennom livet og gjennom hverdagen, så gjør vi oss alle sammen ulike erfaringer. Og gjennom livet, så gjør vi oss også ulike Guds erfaringer. Vi opplever medvind, og vi opplever motvind. Og det er likt for oss alle sammen. Men i alt dette, i alt det som livet på en måte fører med seg, i alt det som livet bringer, så tror jeg på en Gud som er trofast. Og det er kanskje min sterkeste erfaring også så langt i livet. Jeg kan ikke fortelle om store åpenbaringer. Jeg kan ikke fortelle om store manifestasjoner. Men jeg kan fortelle om Guds trofasthet. At Gud er nær. At han ser. At han bryr seg. Og at han er trofast. Paulus han sier i 1. Korinterbrev 1,9. Gud er trofast. Gud er trofast. Han som har kalt dere til fellesskap med sin sønn, Jesus Kristus, vår Herre. Gud er trofast, og vi er kalt, du og jeg, vi er kalt til fellesskap med han. Abraham han møtte Gud på ulike steder til ulike tider. Og gjennom det så opplevde han Guds nærhet. Og litt sånn var det i det gamle testamentet. Men nå etter Jesus, så er vi kalt til fellesskap gjennom Jesus Kristus. Og da er det ikke lenger sånn at vi møter Gud til ulike steder og ulike tider, men gjennom Jesus så er Gud nær. Alltid. Alle steder. Uansett. Og det er privilegiet med å tilhøre og tro på Jesus. Og det håper jeg at vi alle sammen kan ta med seg. Fra gudstjenesten i dag. At Gud er trofast. At han er nær. At han vil oss vel. At han heier på oss. At han er trofast i alle livets sesonger. Skal vi be en bønn sammen. Himmelske far, takk deg Herre for at du er nær. Takk deg Herre for din trofasthet. Takk deg Herre for din godhet. Og Jesus, du ser alle de som sitter og ser på akkurat nå. Herre, du ser hvordan livet og hvordan hverdagen er. Du ser de ulike erfaringene. Herre, må du komme med din kjærlighet, din nærhet akkurat nå. Og må den enkelte bare få et håndtrykk fra deg. Og få se og få oppleve at du er trofast. Ber i Jesu navn. Amen.